Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på innføring i IKT, 15 studiepoeng, eller IKT-MOOC som vi sier. Jeg heter Magnus Nord, og jeg fagansvarlig for dette studiet. Sånn rent formelt så starter vi jo ikke opp å studere før 15. august. Men for deg som har lyst til å komme litt frem på, det anbefaler jeg absolutt å gjøre om du har muligheten, så kan du begynne å studere allerede nå. De fem første modulene i kurset nå allerede publisert, og du kan begynne å levere oppgaver. Det ikke så veldig mye veiledning å få før studiet formelt starter opp 8. august, men erfaringsmessig så skal veldig mye av innholdet i dette kurset være selvforklarende. Så hvis du har lyst til allerede nå å begynne å levere oppgaver, så du hjertelig velkommen til det. Og så ses vi til høsten, og så får du inntil det ha en riktig, riktig god sommer så lenge. Ha det bra!